Jeg har vært prosjektleder for et prosjekt som heter Barn og unges helsetjeneste. Der vi har laget samhandlingsforløp på tvers. Og egentlig så når det ble et produkt, så viste det seg at vi egentlig bygger på BTI-tenkningen, selv om det ikke var det vi intenderte eller hadde tenkt å gjøre. Og det skal jeg forklare. Og da må vi begynne med geografi. Og Birte, du plasserte deg midt i kartet. Mellom Bergen og Stavanger, og Helsefonna, det er egentlig området mellom Bergen og Stavanger. Midt imellom. Det er et litt merkelig helseforetak, fordi det er nordre delen av Rogaland og søndre delen av Hordaland. Dette området har 18 kommuner. 42 000 barn og unge, og de bor spredd utover. Så har vi to bupper, kun to, og de er ikke spredd, de ligger helt i vest. Og nettopp derfor, BUP Stord og BUP Haugesund. En av grunnene til at kommunene og BUP, spesialisthelsetjenesten, vi har måttet jobbe veldig mye med samhandling. Fordi geografien er sånn som den er. Det har vært et systematisk fokus på det over tid. Og den samhandlingen som BUP er involvert i, den handler veldig mye om den overlappen eller krysspunktet mellom veilederen for psykisk helsearbeid i kommunene og den veilederen som jeg jobber innunder, veileder for psykisk helsevern. Så er det jo sånn at av og til så krysser det, og av og til så krysser det ikke, sant? Hvem som har ansvar for hva? Hvem skal gjøre hva? Er det vårt ansvar, eller er det deres ansvar? Og i den samhandlingen så har det kommet fram et veldig tydelig behov for at vi må tydeliggjøre ansvarsfordelingen, roller og oppgaver oss imellom. Og så kommer det liksom en liten sirkel på toppen, fordi jeg må bare ta med det at BTI har vært en av de viktige søylene i den samhandlingen. Og kanskje, nå vet jeg ikke så mye hvordan det har vært andre steder, men hos oss så har jo BUP vært med inn i BTI helt fra oppstarten. Så når de dro på studietur til Danmark, så var BUP med. Og var med og liksom tenkte hvordan kan vi gjøre dette ute i kommunene. Og det har vi dratt veldig mye nytte av helt inn i spesialisthelsetjenesten. Så når vi skulle gjøre dette prosjektet da, så var det noen ting som var veldig viktig for oss. Jo, da kom en ny prioriteringsveileder i 2015. Og hva er en prioriteringsveileder? Jo, det er den som vi vurderer henvisninger utifra. Når det kom en skriftlig henvisning fra kommunen, denne ungen eller ungdommen trenger oppfølging, så sier den prioriteringsveilederen om vedkommende har rett til psykisk helsehjelp eller ei. I 2015 så skjedde det en veldig viktig endring, mange av dere vet om det, men angst ga før rettigheter til hjelp i psykisk helsevern. Etter 2015 så ble det sagt at milde moderate tilstander skal behandles i kommunen, sammen med depresjon. Hjelp, sier kommunene da. Sånn, har vi et tilbud, og hjelp, sier BUP, skal vi avvise de, eller skal vi tilby behandling likevel? Sånn, veldig viktig å avklare. Hva skal BUP gjøre, hva skal kommunene gjøre? Så sa Bernt Høie, han sier om igjen, vi skal skape pasientens helsetjeneste. Og hva betyr det? Hva betyr det for oss, og hva betyr det for kommunene? For oss betyr det i hvert fall barn og unges helsetjenester, så vi skal fokus på barn og unge, hva som er et godt tilbud for dem. Og så står det helsenorge.no der, og det handler om at hele Helsenorge og Helsefonna skulle ut på en helt ny portal i 2016. All informasjon om helsetjenesten skulle lages på ny. Så man skulle utvikle informasjon for brukerne om hva tilbud de kan få, for eksempel i BUP. Og da tenkte jo vi, skal vi lage et god informasjon for barn, unge og foreldre, så kan vi ikke bare si at det skjer i BUP, liksom. Det er jo veldig viktig med det som skjer der ute også, at det henger sammen. Så når vi da skulle lage dette prosjektet, så søkte vi samhandlingsmidler fra Helse Vest. Og nå kan ikke helseforetakene lenger søke om samhandlingsmidler, for det er blitt sånn som kommunene skal drive med. Men da i 2015 så fikk vi ganske mye samhandlingsmidler for å ha fokus på samhandling i vårt område.
Og hovedmålet, det var ganske ambisiøst, å sikre sammenhengende helsetjenester mellom kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten for barn og unge med psykiske lidelser i helsefondet. De skal få rett behandling på rett sted til rett tid. Så hvis de kan få hjelp av helsesøster, så skal de få hjelp av helsesøster og ikke komme til BUP. Og motsatt, de som skal komme til BUP, de skal komme til BUP. Så ville vi utforme og implementere standardiserte pasientforløp. Og så må jeg stoppe der, for hva er det? Det lurte vi og felt på. Det var noe vi sa vi skulle gjøre, så tenkte vi, hæ, hva er det for noe, sa alle. Ingen skjønte helt hva det var. Og etter hvert så fant vi ut, nei, det er ikke det vi skal gjøre heller. For et standardisert pasientforløp, det er en beskrivelse av det som skjer fra det sendes en henvisning, til det gjennomføres en behandling, og så skjer en avslutning. Så tenkte vi, nei, henvisning til BUP, liksom, og så bare beskrive det. Nei, det blir ikke interessant. Vi må jo ha alt som skjer fra det oppstår en bekymring. Det er jo det som er interessant. Så alle leddene, liksom, hva er det som skal skje når det oppstår en bekymring for et barn? Hvem skal gjøre hva? Hva skal helsesøster gjøre? Hva skal læreren gjøre? Hva skal barnehagen gjøre? Det var det vi ville. Og så sa jo alle de kommunale ansatte, de sa, ja, men vi har ikke pasienter. Kjenner oss ikke igjen i det. Så vi måtte finne et annet ord. Og da ble det samhandlingsforløp, for det var noe alle kunne kjenne seg igjen i. Så det var et forløp som skulle beskrive samhandlingen rundt et barn eller en ungdom. Og så valgte vi 5 tilstandsbilder vi skulle jobbe med. Og det var litt tilfeldig og litt strategisk. Og øverst oppe så står det bekymring barn 0-3 år. Og det har blitt snakket om mange ganger i dag. Og der tenkte vi at der må vi legge inn et støt. Og her har det vært et systematisk arbeid over tid i vår region. Det har blitt gitt masse kompetansehevingstiltak i forhold til helsesøstre, opplæring i spesifikke metoder, i forhold til å vurdere psykisk helse hos småbarn. Men vi ville satse på det feltet. Fordi skal vi få til noe, så må vi satse på de yngste. Det er der vi kan forebygge. Så hvis de der ute blir gode på å oppdage psykiske vansker hos de minste, så kan vi forebygge mer alvorlige psykiske lidelser på et senere tidspunkt. Så står det spiseforstyrrelser. Står det angst. Det var jo nettopp fordi kommunene skulle overta ansvaret, så der måtte vi rydde. Så står det autismespekterforstyrrelser, og det var jo nettopp fordi man blir jo aldri frisk fra autisme. Det er jo noe man skal ha oppfølging på over tid. Så der kreves det veldig mye samhandling. Så står det komplekse traumer, og da har vi definert det som omsorgstraumer. Det har opplevd gjentatte omsorgstraumer, og det er heller ikke noen henvisningsgrunn til BUP. Men nettopp fordi vi vil ha fokus på samhandlingen mellom barnevern og BUP, så valgte vi det området. Sånn at barn og unge som da har opplevd traumer i hjemmet, eller omsorgssituasjonen, og har psykiske vansker på grunn av det, og så se på hva tilbud de skal ha. Ja. Og da var jo egentlig det overordnede målet for dette arbeidet var at alt dette må henge sammen. Barn og unge i vårt område skal ikke bare gå fra liksom etat til etat eller kontor til kontor. Det må være en sammenheng. Det må være integrert og koordinert det tilbudet de får. Og når vi da skulle forankre dette prosjektet, så hadde vi da en ambisjon med at vi skulle ha med alle disse 18 kommunene. Og noen sa, ja, kunne valgt 4 kommuner, vel, det hadde vært litt så bedre. Eller 2, vær litt realistiske, 18 kommuner er alt for mye. Det går jo ikke an. Nei, men ville prøve. Så da begynte vi i toppen. For skulle vi kunne implementere noe i 18 kommuner, så måtte det forankres før det var utviklet. Så da begynte vi det som heter samhandlingsutvalget i foretaket, der toppledelsen, helseledelsen i alle kommuner møtes. Og de sa ja, dette går vi for. Og lagde en styringsgruppe på tvers. Så der satt det kommunale representanter og representanter for både klinikk for medisin og klinikk for psykisk helsevern i foretaket. Og så er det viktigste, det er de 5 boksene nederst, for da ble det laget arbeidsgrupper for hvert av de temaene vi skulle jobbe med. Og der var det brukere med, så var det representanter fra kommunene, så var det representanter fra spesialisthelsetjenesten som sammen skulle utvikle noe som var nyttig. Og så er det en liten blå runding oppi der, og den skal jeg bare si, fordi når vi
drev og skulle planlegge dette prosjektet da, og så tenkte vi, vi må lage noe som nyttig. Hva det vi har bruk for, liksom? Jo, det må være en sånn systematikk fra det oppstår en bekymring til vi har gjort, satt inn tiltak. Og hvem er det i vårt distrikt eller område som har gjort noe som ligner? Og da begynte vi å tenke på BTI. Og da utfordret vi Inger-Lise Bratteteig, som jo er prosjektleder for BTI-arbeid i Haugesund kommune. Og du sa ja! Og det har vært et kjempebra samarbeid. Og på det tidspunktet så var det ingen av oss som tenkte at BTI-tenkningen skulle være så mye mer enn en inspirasjon. Sant? At vi tenkte bare at det er en systematikk der som vi vil prøve å overføre til dette. Men så har vi sett etterpå at det har gjennomsyret det vi har laget. Og det kommer jeg til å vise dere utover i foredraget. Og så skulle det være barn og unges helsetjeneste, og da måtte vi ha med brukere. Og så er det jo ikke så lett da, å ha med 9-åringer og 12-åringer og 15-åringer i arbeidsgrupper og sitte med voksne og skulle utvikle et tilbud. Det er ikke så lett. Men vi hadde ungdommer med, og vi hadde foreldre eller foresatte med som har vært pårørende. Og som har brukt tjenestene våre. Og hun som er her nede til høyre, hun jobber som erfaringskonsulent i noe som heter FOSAM hos oss, som er sånn samhandlingsenhet på tvers av foretak og høyskolen. Og da så brukerne, de gjennomsyret egentlig på en måte hele prosjektet, men vi kunne nok hatt enda mer. Vi hadde noen som var inne og bare holdt innlegg, vi hadde ungdommer som var med oss en hel dag og ga innspill, sånn at vi hadde på en måte en vekselvirkning, og så hadde vi noen foreldre eller brukere som da var med på alle samlingene vi hadde i alle grupper. Så når vi da skulle tenke representasjon fra 18 kommuner, så var det et puslespill av de store, for hvordan skulle vi få det til, og hvem skulle vi velge. Hvis vi skulle utvikle noe som var nyttig, hvem skulle vi ha med inn i dette? Og da måtte vi til 18 kommuner ganske mye, så ville vi ha med ganske mange tjenester også, så vi kunne ikke ha med alle tjenestene fra alle kommuner, så vi måtte pusle. Så da skulle alle kommuner være representert direkte eller indirekte. Det vil si at noen kommuner deler tjenester, for eksempel har et PPT-kontor eller har barnevernstjenester på tvers, så da representerte de flere kommuner. Og så sydde vi sammen, jeg skal ikke gå i dybden, men det er bare for å vise dere litt av kompleksiteten. Så i hver arbeidsgruppe da, så sitter det representanter. Helsesøster fra Haugesund, helsesøster fra Etne, kommunepsykolog fra Bømlo, så satte vi det. Sydde sammen som med bredt sammensatte grupper. Og når vi møttes i de gruppene, så møttes vi i hver vår gruppe, men så møttes vi også sånn at vi ga innspill til hverandres grupper, sånn at alt som ble laget ble hørt av alle gruppene. Så hadde vi et år på oss, og på det året så skulle vi utvikle noe som ikke helt visste hvordan det skulle se ut, men visste bare at vi skulle lage noe nyttig. Så vi hadde dårlig tid, men om vi hadde fått avsatt en del ressurser, kommunen hadde gitt fra seg ressurser, spesialisthelsetjenesten hadde satt av ressurser, vi fikk lov til å bruke 4 hele dager på dette. Så ca. 70 personer møttes 4 dager i løpet av et år. Og da hadde vi en sånn plan om hva vi skulle gjøre i løpet av de 4 samlingene. Og når vi møttes første gang, så begynte vi med nå-situasjonen. Hvordan ser det ut i dag? Og hele poenget da var det et brunpapirøvelsen, at vi prøvde å følge et barn. Her var det Ida, 14 år, som utviklet en spiseforståelse. Ellers var det Per, 1 år, som har diffuse symptomer. Eller Ida, 15 år, som er under barnevernet, sant? Som følte disse forskjellige historiene, så identifiserte vi alle ulike etater eller instanser som var inne i forhold til hvert barn, og så vi på prosessen fra første gang det oppstår en bekymring. Hvem er det som blir bekymret først, og hva gjør den? Sant? Og hvor lang tid går det, og hvor er fallgruvene våre, hvor er flaskehalsene, hvor er det sprekket? Hvem er det som ikke får gitt den informasjonen som skal gis? Og hvem er det som sier, ja, det går sikkert over, la oss vente til høsten, se om det ikke går bedre da. Det er ofte sånn.
Og alle disse utfordringene og mulighetene, de var røde lapper som nederst på linjen, og det var de vi var opptatt av. Hvor kan vi bli bedre, og hva kan vi gjøre på en annen måte for at barn og unge skal få et bedre tilbud? Og når vi møttes andre gang, så brukte vi et sånn helt enkelt, vi kaller det bare epletremodellen, for da skulle vi sortere i disse lappene. For da var vi ute etter de fine eplene der oppe til høyre, som gir gevinst, men er enkle å gjennomføre. Og så visste vi at det var veldig mange der nede, som helt i toppen røde epler, som aldri får tak i. For eksempel så ville alle gruppene ha mer ressurser på helsestasjon. Tenk hvis vi hadde hatt en egen helsesøster på hver skole. Da hadde vi knapt hatt psykiske lidelser. Sant? I alle fall så hadde vi hatt et tilbud til alle med psykiske lidelser. Men det kunne vi ikke gjøre noe med innen dette året i hvert fall. Men rutiner for samarbeid i førstelinjen, det kan vi gjøre noe med. Det går an å utvikle. Informasjon i henvisning, lage sjekkliste for hva som bør stå i en henvisning. Det er ganske enkelt å lage. Så sånn sorterte vi. Og så, alle disse røde lappene og sorteringene, begynte vi jo bare, da bygde vi da. Hva er det vi må vite? Hvis vi skal gi brukere og pårørende god informasjon, hva er det de vil ha svar på? Jo, de vil ha svar på det store spørsmålet, når skal jeg egentlig være bekymret? Hvis jeg er mor eller far, og ungen min har noen symptomer, hva er det grunn til bekymring? Hva skal jeg gjøre nå? Og hvis jeg er bekymret, hvor kan jeg da få hjelp? Hvem skal jeg kontakte? Kommunale tjenester. Hvordan skal vi kartlegge symptomer da? Hvis det kommer en eller unge med angst på helsestasjonen? Eller hvis jeg er psykisk helsearbeider? Eller hvis jeg er lærer? Hva skal jeg gjøre da? Er det noe kartleggingsverktøy? Eller hva skal jeg gå ut ifra? Hva tiltak kan vi sette inn? Hvis jeg er lærer, hva tiltak skal jeg sette inn på skolen da? Hvis jeg er helsesøster, hva kan jeg faktisk gjøre? Og hvem skal kontakte hvem hvis en er bekymret? Og hva skal stå i henvisningen hvis en skal henvise videre? Og det samme i forhold til spesialisthelsetjenesten. Hva bør en utredning inneholde? Hva behandlingstilbud bør vi ha? Og ikke minst samarbeid med andre instanser. For var det noe alle de kommunale representantene sa, så er det jo det at hvis BUP blir involvert, så sender man en henvisning, og så blir det stille. Sånn, og så sier helsesøster, og så må jeg gå liksom til ungdommen, da, så må jeg bare, går du fremdeles på BUP, eller? Sånn? For der flyter ikke informasjon. Så hvordan kan vi lage rutiner som involverer samhandling også underveis i et forløp i BUP? Og så i denne fasen, så var det ganske mange av disse kommunale deltakerne, de sa sånn, ja, kan vi ikke gjøre det litt sånn, sier BTI da? Og jeg, vet du, jeg er psykolog, jeg har aldri jobbet i noen kommune. Jeg visste liksom, ja, jeg visste at BTI var noe bra greier, men liksom, ja, hva mener du da med gjøre det litt sånn, sier BTI liksom? Hva er det da? Jo, nei, så forklarte de da. Nei, vi må liksom ha den stafetten. Og så må du liksom beskrive det litt sånn kort og konsist. At det går liksom fra det ene til det andre. Litt sånn kort og enkelt, sånn at vi lager noen rutiner som er lett å lese, og som alle kan forstå. Så det mente de. At vi går liksom fra tjeneste til tjeneste og gjør det litt sånn kort. Ikke for mye ord, for det er det ingen som orker. Og da måtte vi jo liksom begynne å se på, ja, hva er det som ligger i BTI-tenkningen da, sant? Hvordan kan vi overføre det til dette? Fordi vi skulle jo ikke snakke om en generell bekymring, vi skulle snakke om en bekymring knyttet til angst, eller en bekymring knyttet til små barn, eller... Jo, det er jo både tidlig innsats, altså barnehagen, skolen, helsesøster, tidlig innsats, og så er det tverrfaglig samarbeid og flere og flere instanser. Det var liksom nyttig. Ja, så er det den her da. Hvordan kan vi bruke det? Handlingsveilederen, hvordan kan vi bruke det? Det ser litt annerledes ut hos oss, fordi vi har ganske mange instanser som vi egentlig skulle beskrive da. På den gule der, alle disse skulle vi si noe om. Så vi kunne ikke gjøre det helt likt, men vi kunne ta med oss noe av dette inn.
Så det som vi ble enige om da, i disse gruppene, det var at for hver av de instansene så må vi lage et kort notat som sier noe nyttig. Og hva informasjon skal det være med i det da? Jo, sier alle, det må stå noe om hva en skal kartlegge, for det gjør en i alle tjenester på et eller annet vis, og kartlegger en. Så må det stå noe kort da, om hva en faktisk skal kartlegge. Så må det stå noe kort om hva tiltak som er relevant å sette inn i den tjenesten i forhold til det tilstandsbildet. Om det er i barnehagen, eller skolen, eller helsesøster, fastlegen, eller BUP. Det må stå noe om tiltak. Så må det stå noe om rutiner for samarbeid, slik at det er klart og konsist, så alle vet hvem som har ansvar for hva. For barnehagen kan ikke henvise, men det er greit at barnehagen kan gå inn og lese noe om hvem som har ansvar for henvisning. Det står noe relevant. Og så står det, og det går jo på videre henvisning. Hvem er det som har ansvar? Er det barnevern som henviser, eller er det psykolog i kommunen, eller er det PPT, sant? At det skal stå rutinen for henvisning. Og da ble det litt sånn da, at for hvert tilstandsbilde så skulle en lage en sånn en tekst, og nå trenger dere ikke lese den teksten, det er bare for å vise hvordan vi bygde det opp. Det skal være sånn, jo, kartlegging, dette er helsestasjon. Vi mistanker om en spiseforstyrrelse, så gjennomføres kartleggingssamtale, og da bør man snakke om disse punktene, helt enkelt og greit. Og så står det tiltak, jo, man skal gi råd og informasjon og veiledning, og man kan tilby noen samtaler. Sånn bygde vi det opp. Sammen med BUP, litt andre ord, for vi bruker våre egne ord. Utredning, behandling, avslutning, men vi skal følge det på samme måte, kort og konsist. Og da for hvert tilstandsbilde, fem tilstandsbilder, så hadde vi da den lange listen med tjenester, og så lagde vi ark av fire skjemaer. Sånn, ABC. Og noen var ganske gode, noen var ganske dårlige. Og da sa styringsgruppen vår at ja, hvis dette skal være på tvers av 18 kommuner, og alle skal føle de er i det, så må alle få lov til å involveres også i prosessen, og vi må kvalitetssikre det. Så da måtte det ut på høring. Så før juli i fjor så hadde vi en sånn bunke med 50-60 ark med sånne beskrivelser. Fem for hver tjeneste, fem helsesøstrebeskrivelser, sånn helsestasjon og skolehelsetjenesten, fem fastlege. Sånn holdt vi på. Så jeg arrangerte med åpne høringer, der folk fikk si sin mening. Da det kom fagpersoner, og de involverte seg. Og så brukte vi interkommunale fora-nettverk. Fastlegenettverk jobbet med fastlegetekstene. Skoleledernettverk jobbet med skoletekstene. Barnehagenettverket jobbet med barnehagetekstene. PPT-ledere så på PPT-tekstene. Så fikk vi forankret det på det viset. Og så sydde vi det sammen. Og da lagde vi det som vi kaller barn og unges helsetjeneste, samhandlingsforløp på tvers. Og så er det to inngangsporter til det, men for hvert av disse tilstandsbildene så er det da en link. Forløp for angst. Så står det bare kort om samhandlingsforløp for angst hos barn og unge går på tvers av kommuner og spesialisthelsetjeneste. Milde og moderat angstlidinger blir vanligvis behandlet i kommunen. Og mistanke om moderat til alvorlig angstliding gir rett til behandling i BUP. Her finner du informasjon om hvordan de ulike tjenestene arbeider med tilstandsbildet. Og så kommer tjenestene nedover her. Brekk og rad. Så kan man åpne da. Så hvis man jobber i barnehagen, så kan man gå inn i en tekst. Så kan man se litt om angst i barnehagen. Ja, hva kan være tidlige tegn? Barnehagen har en viktig rolle i å oppdage, sant? Og hva kan være tidlige tegn? Hva er det vi kan observere? Og hva skal du gjøre? Da vil jeg bare vise dere dette, for det var for å vise hvordan vi har bak din BTI-tenkningen. For hvis du da blir bekymret, du ser noen tegn, så blir du bekymret. Så står det ved bekymring for angst hos et barn. Skal en gjennomføre undringssamtale med føresette innen 4 uker etter bekymring oppstår?
Sånn, så da er det den samtalen som ligger i BTI. Barnehagepersonellet skildrer hva de har observert og spør føresett om det stemmer med hvordan de opplever barnet hjemme. I samtalen skal barnehagepersonellet be om samtykke til nærmere kartlegging av barnet, og kartleggingen kan inneholde. Og så kommer det noen punkter nedover. Og sammen med tiltak, hvis en blir enig med foreldrene om at en kan observere, og en gjør en observasjon, så oppsummerer en, og så blir en enig om noen tiltak. Så står det evaluering av tiltak. Tiltak evalueres løpende i samtaler med føresett og i samarbeidsmøter med andre instanser, og BTI-kommuner bruker stafettlogg. Så sånn er BTI bakt inn. Men det er ikke alle kommuner i vårt opptaksområde som er BTI-kommuner. Nesten alle, men ikke alle. Så dette skal være et verktøy som alle kan bruke, men som skal passe inn i den BTI-satsingen som er fra før. Og skole, og sånn er tekstene bygd opp. Jeg skal ikke gå veldig i dybden, for nå springer tiden. Men de er bygd opp, sånn, barnevernstjenesten. Både barnevernet og PPT, der har man beskrevet litt sånn generelt hvordan barnevernet og PPT jobber i de fleste saker. Man mottar en melding, man gjør en undersøkelse, man gjør en vurdering, og så setter man inn tiltak. For barnevernet jobber jo ikke spesifikt med angst. Men så står det, hvis barnevernet da gjør en undersøkelse, og så blir klar over at det er psykiske vansker, så må man jo gjøre noe i forhold til de psykiske vanskene. Og da står det at man bør kartlegge nærmere, og avhengig av organisering i kommunen, så kan en samarbeide med helsesøster, kommunepsykolog eller psykisk helsetjeneste om kartleggingen. Så står det noe om hva en bør være varsom på, og sånne ting. Så ligger en del informasjon, men det er ganske kort. Det er en side for hver tjeneste. Kort og konsist. All den informasjonen er nå tilgjengelig for brukere, foreldre, ungdommer og for alle oss som jobber i de kommunale tjenestene og i BUP. Og hva betyr det? Jo, det setter brukerne i en helt ny situasjon i forhold til å kunne forvente noe av oss. For hvis de går inn og leser hva en fastlege bør kartlegge, for eksempel, så kommer de til fastlegen og sier de, ja, bør ikke du ta en sånn blodprøve da, eller bør ikke du gjøre det da? Så er man i en helt annen situasjon også i forhold til å kunne stille forventninger. Og det er noe av det viktigste. Det er derfor det blir barn og unges helsetjeneste, fordi for å bli mer aktive aktører i sine egne tjenester. Dette er søkbare internettsider. De publiserer på helsefondet, men alle kommunene har fått tilbud om å legge de ut på sine direkte link på sine nettsider. Så egentlig skulle jeg vist Haugesund kommune der, for der er det kommet en sånn en på stafettlogg-siden til Haugesund kommune, så er det kommet en liten sånn barn og unges helsetjeneste, så går man direkte inn. Og nå har vi vært i høst rundt i alle kommunene i vårt opptaksområde, 18 kommuner, og gitt informasjon, og alle BTI-kommunen sier at dette vil man ta inn i BTI-satsingen og lage link inn. Og det er vel vår opplevelse at disse to tingene, det går veldig godt ihop, og de utfyller hverandre. Så da ble jeg med å si at BTI-rammeverket, sant, det er den måten man jobber på i kommunene, og så gir dette et innhold når det oppstår en spesifikk bekymring. Og da blir jeg veldig glad i vasene, da, fordi hva ser vi? Ser vi vasene eller ser vi ansiktene? At det er ikke noen konflikt her. De utfyller hverandre, og av og til er vi mest på rammeverket, og av og til må vi gå veldig inn i innholdet hvis det er spesifikke tilstander. Men at til sammen så får en et veldig godt verktøy. Og det er liksom det viktigste. Dette er samhandlingsverktøy. På den måten at vi får en verktøykasse å jobbe sammen om i forhold til psykiske vansker. Og god samhandling, det er når tjenestene henger sammen og er koordinert. Og veldig ofte så driver vi og finpusser på skinnene våre, sant? Så ja, nå skal vi lage et kjempegodt tilbud i BUP for et eller annet. Nye type angstbehandling eller nye metoder for behandling av spiseforstyrrelser, men hvordan henger det sammen med det kommunene gjør, sant? Hvor går grensene? Sånn at du får den overlappen. Kjempeviktig. Og så
god samhandling når det jo når vi kjenner til hverandres tjenester da, og hverandres tilbud. Veldig ofte så har vi nok med snabelen vår eller foten vår, sant? Og så vi har mer enn nok med det vi holder på med selv, så det å se hele bildet da, det veldig viktig. Og dette, når vi har utviklet disse, så ligger det en mulighet for å skjønne hvordan de andre tjenestene jobber. Ja, hva bør en fastlege gjøre her da, sant? Eller hva bør helsestasjonen kunne gjøre, sant? Så kan man gå inn og lese, så kan man forstå også litt mer av hverandre. Og så har jeg tatt med bruker, hun som har vært erfaringskonsulent med, og med i prosjektgrupper da, og det som har vært erfaringen, vi følte jo at vi satset liksom og tok en bruker med i hver gruppe og liksom det her, ja, dette var brukerperspektiv. Når vi var ferdige så sa alle disse som har vært gruppeledere, de sa at det at vi hadde brukere, det var det viktigste, og vi burde hatt det mye mer. Sånn, det var de å sitte rundt et bord sånn, fra ulike tjenester, ulik bakgrunn, og ha en mor midt i midten som forteller sin historie, og vi må forholde oss til den historien og tenke, ok, hvordan ser det ut? Når jeg tenker at ja, men dette var noe fin historie, det var ikke fin historie for den mora, sant? Fordi det oppleves annerledes. Eller for den ungdommen, som egentlig fikk et ganske godt tilbud, men det gikk 3 måneder fra en fikk det riktige tilbudet, og det var 3 måneder med veldig dårlig funksjon. Så hva kunne man gjort annerledes? Det å forstå det og ta det innover seg, da snur vi verden på hodet. Så var det sånn at en av de viktigste røde lappene i alle grupper, det var tettere dialog og bedre samhandling. Og mens vi holdt på med dette, så opplevde jo alle at det skjer noe med oss, for vi forholder oss til hverandre på en annen måte, vi forstår hverandre litt bedre. Så det bygges nye skinner mens en holder på. Og så skal jeg egentlig runde av med å vise til den nye strategiplanen for psykisk helse, som kom, jeg tror det var 30. august, Mestre hele livet. I den strategiplanen så beskrives for første gang en tverrsektoriell strategi for barn og unges psykiske helse. Og hvis det går som de vil, så kommer det til å følge en opptrappingsplan med penger for å ruste opp tilbudet i forhold til barn og unge og psykisk helse. Og der er jo kommunene og tilbudet i kommunene kjempeviktig. Men det som denne rapport eller strategiplanen sier, det er jo at en nøkkelutfordring, hvis vi skal få til et bedre tilbud for barn og unge, det er at vi får bedre samhandling mellom de kommunale tjenestene og BUP. Det må løses. Og i den strategiplanen så er Haugesund kommune og stafettlagarbeidet der nevnt som et eksempel på god samhandling. Og fordi de, når de laget den planen, så visste de at Haugesund kommune og helsefondet at vi har samarbeidet om disse samhandlingsforløpene, og at det er en link helt opp til helseforetakene, og at det er veldig viktig. Og da, Bent. Da kommer jeg inn i bildet. Da kommer du inn i bildet, for nå ramler BTI-flaggene inn på kartet, vet du. Ja. Ja, og det som du har fortalt nå, det er jo midt i blinken for BTI. Og vi har jo jobbet med disse kommunene i vårt område, ganske mange. Og fra nyttår av, eller fra neste år, så begynner vi å prøve å koble det enda bedre sammen i forhold til disse forløpene og BTI. Vi ser på BTI, det ser vi jo som, på en måte som et, hva skulle du si, at det er skjelettet. Og skjelettet på, som vi kan henge mye på. Det er grunnstrukturen, og da kan vi bare få frem skjelettet snart. Vi må få skjelettet ut av skapet. Her er det BTI-skjelettet som står og holder på BTI. Og i vår region da, så ser vi jo det at ved at BUP, helseforetaket, kommuner, på en måte får litt felles språk, felles kultur, felles syn på hva er det som er et innsatspunkt og så videre, at vi kan bygge kapasitet sammen, og at vi kan på en måte få både brukere og misbrukere og ansatt innsatser til å kunne jobbe sammen. Så det er vel egentlig det vi vil si, og tusen takk til deg. Dere har gjort en kjempejobb, og oppfordrer alle andre til å gjøre det samme.